Hei alle sammen, jeg ute I regnet, og jeg ute I regnet fordi jeg har prøvd å spille inn lyder med mikrofonen min. Så her har jeg prøvd å spille inn lyden av at regndråper treffer paraplyen. Etterpå skal jeg sjekke om lydene ble bra. Her kan dere se Oslofjorden. Og skal vi se, hvis jeg prøver å zoome litt inn, så kan vi kanskje lære noen nye ord også. Her det en benk. Jeg tror ikke jeg skal prøve å stå opp på benken, fordi det kan hende jeg faller. Men la oss se. Hva det for noe? Det en seilbåt. Her borte, eller der borte snarere, ser vi noen svære skip. Dette kalles for tankskip. Et tankskip. Og det ser ut som det tre tankskip som ligger I fjorden. Her kan vi se en øy I Oslofjorden. Hvis man har en båt, så kan man ta båten og kjøre ut til øya og bade på en strand. Denne øya kalles for Bastøy, eller Bastøya. Og på den øya så det et fengsel. Det tror jeg kanskje jeg allerede har laget en video om tidligere. Men fangene som på den øya kan gå fritt på hele øya, tror jeg. Og de kan også dyrke mat og være med på å gjøre litt praktisk arbeid som trengs på øya. Så det regnes som et av de beste fengslene I verden, faktisk. Og det ganske kjent. Men det jeg nevnte om en strand på den øya, det at man kan ta båten ut og bade på en strand som på andre siden av øya. Vi kan ikke zoome inn på stranda nå, fordi stranda på den andre siden av øya. Men den stranda veldig populær på sommeren. Nå været veldig dårlig, så jeg tror ikke det mange som bader på stranda nå. Men kanskje noen, hvem vet? Hvem vet? Det noe mer vi kan lære nå da? Skal vi se? Jo, vi kan se her borte. Bli her borte, så det et skilt. Skal vi se. Hva et skilt? Jo, dette et skilt. Her det et annet skilt, og vi kan se at det står en pil som peker mot høyre. Høyre den veien, venstre den veien. Dette opp, dette ned. Her ser det ut som det en postkasse. Jeg vet ikke helt hvorfor den postkassa der. Hvis man har søppel, så kan man kaste søppelet I denne søppelkassa. Her ser vi at noen har spist sjokolade, drukket brus og drukket øl.